President, jeg stiller følgende spørsmål til justisministeren. Det vises til skriftlig spørsmål nummer 507 og 690 fra 2010-2011. Personen dette gjelder har nå fått melding om at utestengelse fra jakt skal løpe i 2 år fra 18. januar og 2 år fremover. Våpen ble fratatt vedkommende allerede i 2009, og jaktforbudet har vært gjeldende i 1,5 år allerede. Reell straff blir dermed nær det dobbelte av hva dommen tilsier. Saken synes svært urimelig, men avvises for klagebehandling hos Politidirektoratet av saksbehandler. Vil statsråden ta tak i saken og avverge at enkeltmennesker utsettes for mer straff enn dom tilsier? Ja, jeg vil få vise til mitt og også Grete Farmos tidligere svar på representantens skriftlige spørsmål vedrørende samme sak. Jeg oppfatter at vi svarer egentlig det samme hele tiden, fordi jeg opplever også at spørsmålet er samme. Jeg var for øvrig også tilgjengelig forrige onsdag for å svare på dette spørsmålet. På generelt grunnlag så kan det vises til våpenlovgivningen, som regulerer tilbakekall av våpenkort og skytevåpen. Her framgår det bl.a. at dersom innehaveren av et våpenkort ikke lenger oppfyller kravene til edruelighet eller pålitelighet, eller dersom han av særlige grunner kan anses som uskikket til å ha skytevåpen, plikter politimesteren å tilbakekalle våpenkortet. Det sentrale skjønnstema ved tilbakekall av våpenkort er innholdsmessig det samme som når det gis tillatelse, herunder bl.a. om det foreligger forhold som tilsier at vedkommende ikke er pålitelig i forhold til skytevåpen. Det mest praktiske grunnlag for å få tilbakekall er at vedkommende blir domfelt for en straffbar handling som har betydning for vedkommendes pålitelighet. Dersom våpenkortet blir tilbakekalt, så innebærer dette at skytevåpenet straks må leveres inn til politiet. Hva gjelder den aktuelle enkeltsaken det her er vist til, vil jeg be om forståelse for at jeg ikke ønsker å kommentere eller gripe inn i den. Vi skal være svært varsomme med å etablere en praksis hvor en statsråd griper inn i enkeltsaker, og særlig hvor det er fattet vedtak av overordnet klageinstans i en klagesak. Jeg har tidligere fått opplyst fra Politidirektoratet at den antatte forvaltningssaken ble avgjort av Politidirektoratet 21. oktober 2009. Direktoratet opprettholdt da vedtaket fattet av Hedmark politidistrikt om å tilbakekalle vedkommendes våpenkort med videre. Politidirektoratets vedtak i klagesaken kan ikke påklages, jf. forvaltningslovens paragraf 28, tredje ledd. På generelt grunnlag ønsker jeg imidlertid å vise til den generelle adgangen til å bringe forvaltningsavgjørelse innenfor Sivilombudsmannen eller de alminnelige domstoler. Avslutningsvis så kan jeg opplyse at regjeringen har nedsatt et utvalg som skal foreta en total gjennomgang av gjeldende våpenlovgivning og fremme forslag til ny våpenlov eller foreta nødvendige endringer i eksisterende våpenlovgivning med bakgrunn i samfunnsutviklingen og framtidige endringer. I mandatet til utvalget framgår det bl.a. at det særlig skal vurderes tilbakekall med videre av skytevåpen og ammunisjon. Gunnar Gundersen, vær så god. Ja, det er riktig som statsråden sier at spørsmål og svar i og for seg er stilt tidligere. Det var derfor jeg ville ta det opp muntlig, for jeg synes angrepsvinkelen til statsråden blir så feil. Altså, dette er snakk om et enkeltmenneske som på mange måter, som jeg ser det, blir forfulgt litt av forvaltningsapparatet. Og jeg har vært en ganske ensom ulv, kanskje mer ensom med utrydningstruet enn den russiske ulven vi har, i å prøve å gjøre oppmerksom på den avstand som ute i Distrikts-Norge er på tur til å utvikle seg mellom forvaltningen og det apparatet, og folks allmenne rettsforståelse ute. Denne mannen er altså dømt for å kjøre etter ulv, og så blir han fratatt våpen og jakt i mer enn dobbelt av hva dommen tilsier, som resultat av at han kjører etter ulv. Det skjer altså samtidig med at vi ser bilder på TV hvor DN henger over ulv med helikopter. Og jeg vil på innstendig oppfordre statsråden til nettopp å gå inn i den type saker, for jeg mener det er et forvaltningsapparat og en byråkrati som her går for langt overfor enkeltmennesker. Statsråd Knut Storberget, vær så god. Ja, det blir jo 4. gang spørsmålet stilles, og mitt svar er egentlig det samme. Jeg mener at vi som politikere må ha en generell tilnærming til hvordan regelverket er. Det får vi en anledning til når forskrifter og regelverk knyttet til våpenbesittelse nå gjennomgås. Og da får vi jo ta med oss signaler fra representanten Gundersen om at han mener at det her foregår en forfølgelse. Jeg vil ikke konkludere noe opp imot den konkrete enkeltsaken, fordi at dette er behandlet slik det skal behandles, og overordnet klageinstans har behandlet saken. Gunnar Gundersen, vær så god. Ja, da vil jeg bare i og for seg fortelle statsråden også at
Den klagebehandlingen som ble behandlet av POD, den ble behandlet i 2009. Den brukes fortsatt som en grunn til at man ikke kan påklage et forvaltningsvedtak som er gjort i 2011. Som jo er et vedtak om at han fra januar 2011 ikke skal ha jaktrett, selv om han har vært fratatt både våpenkort og våpen siden 2009 allerede. Så det er åpenbart at her er det et eller annet som skjer. Ja, jeg vil i grunnen bare henstille igjen. Jeg tror saken ligger på et helt annet plan enn forskrifter og regelverk. Det gjelder at det er like regler for Kong Salomon og Jørgen Hattemaker. Og jeg ser betydelige utfordringer på nettopp det området her, i at man er på tur til å utvikle en avstand mellom forvaltning og det som folk oppfatter som allmenn rettferdighet. Stortinget går til Knut Storberget, vær så god. Ja, hvis jeg bare får lov til å si at det er jo sånn at enkeltsaker kan ha betydning når man vurderer de generelle reglene. Slik at når vi nå har en gjennomgang opp mot dette, så synes jeg vel ikke representanten skal avfeie det som helt irrelevant når man skal gå gjennom reglene i forhold til dette. Selv om jeg forstår at det vanskelig kan løse saken som representanten Gundersen er engasjert i. Men hvis man virkelig ønsker å komme til livs en beskrivelse av at forvaltningen er helt på sidespor, noe jeg mener at det ikke er, ja, så må det jo først og fremst være å få gode nok regler både på prosess og innhold, som gjør sitt til at reglene har stor legitimitet i befolkningen. Når vi skal sørge for å ha gode regler på dette området, så er det jo først og fremst å sikre oss at både våpen, men også utøvelse av jakt er forsvarlig, og at man i så måte gjør det man kan for å forsikre at ikke skade skjer, hverken på mennesker eller vilt.